Nei, god dag. Har dere på plass alt da? Ja, jeg har vært ned på Sønderligtun og handlet litt grann. Får meg noen gode latter der nede, altså. Akkurat nå så, jeg var jo på den Kiwi-butikk, ja. Og jeg var inne der og handlet med en dame, ja. Langt mørkt hår, ja. Lillian, ja. Ja, grei dame, spør mye, ja. Og hun fortalte historier fra Søndla her. Og det var en gang en kar som heter Vidar, ja. Han skulle kjøre en gammel mann. Hjem. Han spurte om han skulle kjøre han hjem til Homme, ja. Og de satte seg inn der, og Vidar han børna ut av Sønderligtun og full fart oppover, og hadde bortimot 260 kilometer, tror jeg, på den brå beslett, ja. Og han skrek hele veien, og så kom de opp til det maskinkompani, og han breksladd inn der. Det var så steina spruta, og mens han gamle mannen skrek der på Sara, tror jeg det var. Ja. Og han var skikkelig sint altså på Vidar, og han sa som så at «Du jo smitt pinegal, mann! Du skulle ha 14 dager inn i elektriske stol!» Ja, kult, og jeg lo. Nei, det gale her på sånn. Men så var, ja, jeg traff jo den butikksjef der nede, veldig hyggelig kar, ja. Veldig litt temperamentsfull, ja, så han holdt på å stable opp sånn syltetøy, ja. Han holdt på å stable opp sånn syltetøy, så kom der en gammel dame forbi med sånn racerbil, jeg vet ikke hva det heter på norsk, han støtte seg på. Og så mister Stian et glass rett i bakken og skriker på «Itta!» Skriker alt han går. Jeg fikk ikke med meg så mye, men «Itta!» Så det vet jeg, og nå vet jeg det. Så nå har jeg skriket på «Itta» hele veien opp der. Folk har kikker rart, men jeg kikker på den nå, så det går greit. Men den julenøtt på den 11. desember i dag, det hvilke år ble Sønderligtunet åpnet? Da har dere den. Yes, jeg må på drite. Ha det.